Så det begynner å nærme seg to år siden jeg startet med å spille Fortnite aktiv på kanalen, og til den dag i dag så fortsatt storkoster jeg meg med spillet. Uansett, hallo alle sammen, mitt navn er Fredrik, jeg er Norvin, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er superhyggelig å ha deg her. Vi skal ta en god del matcher i dag, og så skal jeg bruke ekstra hardt arbeid på å redigere det videoen her, som jeg selvfølgelig alltid gjør på mine videoer for folkens. Stormen, jeg brenner for å gi dere best mulig underholdning. Og det er under ingen omstendigheter til å være i tvil på at selvfølgelig så skal jeg ta oss og dra her i The Towers. Jeg ønsker action, jeg ønsker bare å kjøre på med en eneste gang. Jeg så faktisk en fantastisk pump her, men jeg er litt usikker på hvordan i alle dager jeg kommer opp dit. Ok, skal vi se, skal vi se. Kjærplassen, selvfølgelig så må vi ha en en haze for å komme opp her. Scout Rover, den har kommet tilbake. Jeg tror jeg er så veldig happy for det egentlig. Jeg har aldri brukt det roveren her egentlig noe aktivt i det hele tatt heller. Skal vi se, ingenting spennende her. Nope, alright, jeg er med supert. Vi har for å sikre oss pumpa, vi har sikret oss et våpen. Vi har sikret oss skjold og liv, og selvfølgelig noen granater. Og det er faktisk perfekt startekit egentlig. Skulle kanskje hatt en SMG eller noe lignende, men det her får virkelig hold også. Det var møtt. Haha, triks ble fungert, triks ble fungert. Ok, jeg tenkte ingen av som skulle fungere så bra, men seriøst, den ødela jo så ekstremt også. Og utover det så er det seriøst ingenting mer spennende her enn det er sjokkfingeren opp den. Ok, jeg har litt triks for den der, så jeg har det. Det som er ikke happy for at det fungerer. Ja, jeg får gi deg da, hæ? Kan de alle dager? Ok. Sorry for at jeg spurte da. Neida. Jesus. Sorry kompis, sorry. Sånn skjedde. Jeg trenger seriøst en drumgun, ass. Jeg trenger denne drumgun der, vær så snill, please, tusen hjertelig takk. Altså seriøst, det gjør nyttelser så ikke jeg har en drumgun, eller jeg skal i hvert fall spesielt mot å face det der. Men altså, jeg er overrasket, det her sjokkveldtrikset her, jeg vet ikke, det er sikkert, noen har sikkert gjort det før. Men jeg storkoser meg i alle fall med å bruke det. Ok, her skjer det farfud. Wow, her hvis jeg truffet på et skudd der. Du kan ikke ha mye mats, ass. Du kan virkelig ikke ha mye mats. Hvordan har du så mye mats, egentlig? Jeg skjønner ikke hvordan du har så mye mats. Jeg får det bare ikke med meg. På hvordan i alle dager har du så mye mats, da? Oi, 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 jeg kan jo mats kjøre nå. Jeg kan jo mats kjøre nå. Hva i svarteste? Hvor mye skudd har du, da? Ok, men seriøst, det her var sketchy greier, ass. Det var virkelig sketchy greier. Kom oss, Vexy. Here we go again. Ja, om du vil, så får du bare ta meg ut. Jeg har jo ikke noe av mats, og nå ser det som om jeg er mellom to personer. Ja, nå hadde jeg en annen person å skjøyte meg, og det var helt nyttig til det etter jeg tok han hjemme. Så det ser ut da som at Loot Lake er den plassen som gir hele Neo Tilted strøm, og det ser ut som det kommer til å gå kaputt egentlig, spesielt når jeg ser det der svære såret som kabelen her har, og jeg tror det skal ta noe lang tid altså før i hvert fall den her blir ødelagt. Altså, jeg kaller det Irina, folkens, jeg virkelig kaller det. Det som jeg også kaller det er bedre støff egentlig, og her fikk jeg i hvert fall starte med en pumpe. Daily og en AR. Super nice, enda en. Åh, gull og grønne sunger her. Sorry kompis. Jeg var egentlig løst til for at du ikke fikk tak i en shotgun egentlig. Eller en combat shotgun. Combat shotgun! Jalla dager, god jobb folkens! Jalla har vi det! Hei, happy Annika! Happy Annika!
Stikk da, du. Ja, ja, men du må jo for alle bare stikke av. Det er jo helt fint, det. Hva er den raskeste måten med å dra med den her, da? Er det å hoppe opp, eller? Åh, jeg er så glad for at du hopper ned! Jeg er så glad for at du gjør det! Og spesielt unna! For tror du det er sant å gi opp, eller? Tror du det er sant å gi opp? Ikke søren heller om jeg er sant å gi opp her! Og gi opp, ikke minst til, i det hele tatt! Zonen er veldig, veldig stor. Det er tross alt den første zonen som er. Vi tar bare slipstreamen nedover, og vi skal vel... Hvor er vi keen på å dra den, da? Åh, nei, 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 nei. Oi, bra spilt. Veldig, veldig bra spilt, faktisk. Du skal... Jesus, kan jeg dø? Vær snill. Takk, Jesus Christ, hvor mange skulle de skjøtte meg. Åh, god jul da. Jalla, habibi. Litt krakad fight, men jeg likte den. Oi. Du... Hva du driver med, du, kompis? Au. Ja, men du, jeg har ikke nesten mye. Dere, kan dere fight litt, eller hva sier? Fight litt, hva sier? Og den her er farlig, sammen i oss. Beklager, men greia er at jeg har ikke noe mye mats. Åh, hæ? Er ikke det der herlig? Ikke det der da, men... Hvor er... Ja, ja. Men nå er det mange folk her. Hvor har vi folk igjen? Du er på andre siden. Kapisj. Skjønne. Og så har vi en på. Nei, borti der og borti der. Ok, Stefan er oppi der. Det var han som døva. Ah, kom igjen da. Det var ikke masse sikkert lurer. Det er ingenting, ass. Og støffene ser så høyt opp. Her er ingen annen sikkert hvor mange mats han er heller. Bare hopp ned. Altså, ja. Yalla, habibi. Jeg kødde ikke, men om jeg overlever dette her, så er det full cool som er. Og selvfølgelig så hopper du akkurat i sekundet. Det var midt i third perspective kamera, vet du. Nå er det liksom to stykker her. Klient inn til meg. Ja, men det er kjærlighet, ja. Det er kjærlighet. Gutta, ta litt med ro, ok? La meg få lov til å komme meg inn, eller prøve å ta en fyr, eller prøve å drepe denne søren. Jeg har sånn at den var min, men... Kommer den sånn, jeg? Eller ikke? Det er fullt mye adnur. Jada! Har vi koset oss her, eller? Ja! Litt venner, kanskje? Han døva, ja. Han døva. Legit.
Har han en mats, eller? Har han en mats, eller? Kan ikke bare slide nedover? Oh my god! Artig, så finner jeg en ball. Hva for det tilrettelendingen er det her? Litt glitcha her, i hvert fall. Åja. Sant det. Der snakker vi. Ok. Jeg trodde jeg hadde trap, men det hadde jeg jo overhovedet ikke. Tar den. Får med oss den. Drit i absolutt alt det andre. Og så er vi cool, ha. Og så er vi cool. Eller, så drit den strøpen egentlig. Tre spiller igjen, vi skal helt på andre siden. Men, hallo, her, ser du her? Ser du her? Men, ser du her da? Punter, GG, du hadde stormen med deg, så du hadde liksom overtaket akkurat der, GG. Det som irriterte meg egentlig er at han andre person som var i midten av den her, han skulle etter meg. Han kom med andre ord til stormen for å ta meg. Og det synes jeg selv, hvis du har tre personer, ikke sant? Hvis du har tre personer her, han ene går etter meg, stormen skal dit, så skjer jo det at begge dem her blir tatt av han her. Ikke sant? Håper vi ikke du digget videoen, og ja, jeg vet jeg kjesser med tomat. Det gjør jeg alltid, for da når jeg fokuserer, ikke når jeg stresser, når jeg fokuserer, når jeg er konsentrert, så blir jeg som oftest veldig, veldig rød. Håper du digget videoen, vi snakker så. Ha det godt.